Alle ledder i lakseproduksjon. I Lyggruppålen har vi rogner som skal bli til nye laksegenerasjoner. I Sæverei klekkes rogner og vekster smolt i ferskvatten. Når smolten er rundt 200 gram, er den klar for livet i sjøen. Når smolten blir levert, så kommer den ut i disse store merene her som ligger ute i Bjørnetjøen. Bolags har 13 anlegg med mange merer her. I en sånn mer som jeg står med her nå, så kan vi sette ut opp til 160.000 smolt i en mær. Når de er små, så bruker vi masse tid på å fôre dem, og gå rundt og stelle dem, og se at de har det bra ute i mæren. For å produsere 1 kilo laks, så trenger vi faktisk bare 1,2 kilo med fôr. Til sammenligning så må du ha 8 kilo med fôr for å klare å produsere 1 kilo oksekjøtt. Grunnen til at laksen vokser så godt, det er at laksen han tilpasser temperaturen sin til der han er. Han trenger ikke å bruke energi for fôret til å holde oppe en temperatur sånn som vi mennesker trenger. Og ikke trenger han heller å ha et sterkt skjelett som holder han gående oppe på bakken. Han trenger å være liten og lett og svømme rundt i sjøen. Bolaks har strøm fra land for å redusere dieselforbruk på flåtene. For at laksen skal trives er det viktig at miljøet er bra og at nøtene er rene slik at vattnet strømmer naturlig rundt laksen. Det er også viktig at laksen er frisk. All laks i Bolaks har eget helseprogram og den får vaksiner som meg og deg. Alt dette gjør at vi trenger å overvåke og ha god kontroll på det som skjer. Men alt som er overvåket her ute, da er det kanskje ikke jeg som er flinkest til å fortelle dere om. Så kanskje vi skal høre om de som er inne på tilverksenteret kan ta oss og fortelle oss om det. Hei Karsten, hører du meg? Ja, det er klart, sier du. Jeg står ute på Skavala, og jeg lurer på om ikke du kan fortelle oss litt hva dere gjør inne på tilverksenteret. Ja, det kan jeg gjøre. Karsten og tilverksenteret, de har kontroll på alt som skjer her ute. Jeg vinker tilbake. På tilverksenteret kontrollerer vi og fôrer samtlige anlegg i Bolaks som ligger i Bjørnafjordbassenget. Vi har kamera som vi kan styre utfôring, kontrollere fiskens atferd og se at fisken faktisk eter det den får servert, uten at vi fôrer for mye eller for lite. Vi har kamerastyring i alle merder som vi kan kjøre opp og ned til sides, og ser at laksen leter etter maten og eter den når den kommer ned. Her borte ser vi miljømålinger. Der har vi forskjellige parametre som oksygen, temperatur, salinitet, som forandrer seg fra dag til dag, og som også er med å påvirke laksens atferd og appetitt. Vi har også et datastyrt fôringsprogram som vi kan justere utfôring. Mere fôr, mindre fôr, alt etter appetitt. Arbeidsdagene våre her blir som å spille et dataspill. Målet vårt er å produsere den største laksen ved å overvåke fiskeatferd, miljømålinger i sjø og fôre rett mengde fôr. Ut i denne meren her går laksen fra han er smolt, og i 12 måneder, 14 måneder, frem til han er blitt over 5 kilo. Og 68% av laksen, den blir mat til meg og deg.
Resterende da brukes mest til fiskemjøl og fiskeolje. Men noen lager til og med chips av fiskeskinnet. Vi passer hele tiden på at laksen vår skal ha tilgang på god mat. Samtidig så er det veldig viktig at vi har kontroll på at det ikke blir fôret for mye. Vi vil ikke lage større avtrykk i miljøet og havet enn det som et oppdrettsanlegg må gjøre. Når en fisk er blitt 5 kilo, så har han etet ca. 6 kilo med fôr. Han har naturligvis gått på do, og noe av det avfallet og organiske materialet kan forsvinne ut i sjøen rundt anleggene. Mesteparten vil sekke til botten og legge seg på bunn under anleggene. Her er det små bunndyr som er med på å bryte ned det organiske materialet og gjøre at sjøen ikke blir forurenset. Alt dette som detter til bunn, da er en kilde til energi som oppdrettsnæringen i dag ikke benytter seg. Her tror jeg vi har et kjempepotensial i fremtiden. Å drive med lakseoppdrett, da er gøy. Og dette er noe som vi skal holde på med også i fremtiden. Da er det viktig at vi finner de gode løsningene også for fremtiden. Så nå lurer jeg på om dere kan hjelpe meg med det. Hvordan skal anleggene i Bjørnafjorden se ut om 10-15 år for at vi skal kunne samle opp litt av det organiske materialet som i dag fer til havbunnen? Jeg håper at dere kan hjelpe meg med å tegne ut og vise hvordan oppdrett bør være i fremtiden i Bjørnafjorden.